skal jeg forhylle deg, som så spesiell, uendelig uerstattelig, og noe for deg selv, å hylle denne gjengen. Det uendelig lett, jeg blir aldri mett på Oslo, derfor velger jeg å hylle Oslo mett. Han kommer ifra Vestlandet, og det konstatert at når han endelig snakker, blir vi alle interessert. En hverdag uten Oddgeir Osland hadde vært et tap. Han verdens nummer én dekan, i hvert fall innen samfunnsvitenskap. Jeg begynner å få veggen, ja. Jeg elsker denne gjengen, og det ser jeg som et tegn. Carl Christian Thodesen dekan for teknologi, kunst og design. Og når jeg endelig her, vil jeg gjerne gi en takk til verdens beste senterleder, SPS Beate Elvebakk. Altså, det ikke lett å rime på de tingene, kan jeg bare si. Det ikke engang det lille, så hadde jeg klart å skrive sang om det. Men jeg har gjort det. Som sykepleierens lys, så hun dyktigst i sitt felt. Gro Jamtvedt ifra Hove, skaper morgendagen selv. Per Martin Norheim, Martinsen, han gir meg alltid skikkelig tro på at alt kan styres godt, så lenge man har militærets presisjon. Det veldig viktig. Krono en flott avis, og det vet alle vi. At gjør vi noe galt, så får vi kjent av Tove Li. Og trenger vi å se det hele med et annet blikk. På et kvarter av Breidli eller Audunson, for samme DN-kronikk. Det er 400 kronikker i måneden. Det er ikke dårlig, det. Så respekt, da. Jeg elsker denne gjeng, og det gleder sjela mi at vi har en flott dekan som kan gi alt på LUI. Når jeg møter russerne på, da er det helt fullstendig, ja. Hun smiler, er bestemt, og hun er gavepakken vår fra USA. Senterleder SBA kan snakke hele kveld om stort og smått i den norske velferdsmodellen. Mens jeg er like gjerne vasket, jeg snakker hele dagen om at på stua har jeg tapetert med bilder av våre hagen. Han snakker høyt på Twitter, og er det noe vi forstår, er det at de drømmer om en selfie snart med superstjernen vår. Selv har han mange selfie og en kul og stilig sveis. Jeg må tilstå at på ryggen har jeg kjempet tatovering av Kurt Reis. Jeg vil beklage deg, Kurt. Jeg elsker denne gjengen og beundrer dem totalt. På Zoom så skjer så mye undervisning digitalt. Men å lære nye verktøy kan jo ta en smule tid. Det føles som om man er i Big Brother når skoletimen blir hybrid. Jeg elsker denne gjengen. Det er drømmegruppa vår. Og vi gjør det beste ut av det som er en snodig år. Selv om noen mener endringen er litt grotesk, så skjenker vi vår lit til Digin, Gud og selvsagt IT-service-desk.